Brynepoddene. Det er en glede å ønske velkommen til Brynepoddene, og i dag så skal vi ha en gjest som jeg vil tro alle våre lyttere kjenner til. Om de ikke har sett han live eller sett han på fjernsyn, så har de i hvert fall sett han og hørt han han spilte i Lillestrøm. Regner med at den legenden Arne Erlandsen har mange hørt om. Det skal bli kjekt å høre hva han har å berette til oss i dag, og vi får med Asgeir Uland fra Israel, så da er det bare til å stålsette seg, og husk for all del at du hører på Brynepoddene. Lik oss på Facebook, der er også en abonnementsknapp, så du kan trykke på og støtte oss med 10 kroner per måned. Du kan hvor tid som helst trykke den av, men og husk også, send oss informasjon om tips, og om litt så får du Arne Erlandsen. Du hører nå på Brynepoddene, en uavhengig og litt djupere podcast som gir deg lyden av ekte sport. Vi har studio på Bryne, og herifra sender vi deg motstemmen til den overflatiske og klikkorienterte sportsjournalistikken. En midtbanespiller skal vi snakke med i dag, Asgeir, og det er ikke sånn sett en hvilken som er en midtbanespiller. Han rekker nok spiller ikke nå, men det er en så utrolig mange husker. Ja, det er en til meg. Jeg husker fra begynte i Lillestrøm, det året jeg begynte å gå på fotballkamper, satt på fanget til far i 1979, så vi ser frem til å snakke litt med Arne Erlandsen. Ja, Arne, nå er det Skeid som var den siste klubb som trener, og fortell litt om hvordan den høsten var. Nei, det var jo en interessant sesong i og for seg. Jeg startet jo i Kvikkhalden og hadde vel egentlig tenkt på at det skulle være ut sesongen der. Men så kom Skeid på banen. De ønsket at jeg skulle være med og prøve å bidra til at vi skulle ha en... De mente vel at de kanskje kunne ha en mulighet til å holde seg. Jeg hadde de 11 siste kampene, men... Vi var ikke gode nok i de 11 siste kampene heller, så det er klart at sånn sett så lykkes man jo ikke bestandig, og det gjorde vi i hvert fall ikke i Skeid. I de 11 kampene var jo bare en seier av de 11, så det var sånn sett resultatmessig ikke noe bra høstsesong. Men hvilke grupper var du kom til? Altså, det er jo en gruppe som har tapt og tapt og tapt. Hvilke grep gjorde du når du kom inn? Nei, egentlig som jeg har gjort de tidligere anledningene som jeg har tatt over klubber som har ligget i bånd, det er liksom det å finne en elver, prøve å finne en elver så fort som mulig. Det klarte jeg ikke. Jeg brukte veldig mange spillere på de 11 kampene. Jeg brukte faktisk 28 spillere i løpet av de 11 kampene. Jeg fant ikke noe elver som jeg følte var... et godt nok fotballag til å kunne vinne nok kamper, og så hadde vi litt skader og litt suspensjoner, og så etter hvert så brukte jeg også de unge spillere som kom til å danne mye av stallen neste år, når jeg skjønte at vi ikke kom til å holde oss, og det er klart når vi tapte de to første kampene, så skjønte jeg jo i utgangspunktet, så skjønte jeg jo at det var veldig vanskelig å klare å holde laget. Men etter to kamper hvor vi tapte mot Ranheim hjemme 1-0, og så dro vi til Sogndal og tapte 2-0, så skjønte jeg at vi kom ikke til å klare det, selv om vi i praksis, altså teorien, kunne ha gjort det. Men det er klart, når laget hadde vunnet to av de første 19 kampene, så er det jo ikke... Du måtte vinne en 5-6 kamper, i hvert fall av de siste 11, for å ha en sjanse til å holde seg, så... Jeg skjønte fort at vi ikke gjorde det, og da brukte jeg de spillere jeg mente hadde et potensial og spilte med de. Ja, nå ble det ikke noen på en måte en fornyelse av kontrakten. Nå er det kommet en dame inn som jeg ikke husker navnet på som nye trener, men sånn som Skeid for oss å se fra Vestland, så er det jo liksom fra historisk en talentfabrikk. Var det mye bra ungdommer, selv om det ikke ble nok seire i Obos? Ja, det er klart at de sleit jo også året før. De holdt seg gjennom det å vinne kvalik mot Arendal. De hadde vel 28 poeng etter sesongen og vant kvaliken mot Arendal. Og så kanskje man ble litt lurt av at man vant kvaliken mot Arendal relativt enkelt. Og så trodde at det skulle gå seg selv, og så ble jo han Romsås solgt til Tromsø, og Bergli, kapteinen, gikk jo til Sandefjord, og så,
Så av helt sikkert flere årsaker så klarte man i hvert fall ikke å tromme sammen en tropp og et lag som hadde noe sjanse til å holde seg, dessverre. Så selv om jeg føler at vi ble bedre i løpet av de 11 kampene, liksom vi ble mer stabile, vi holdt kampene bedre, vi spilte mot Bryne, tapte 1-0 der på en litt uheldig keeperinvolvering av en juniorkeeper som debuterte der, selv om Bryne da også vant fortjent i den kampen. Og jeg synes heller ikke at vi fortjente å vinne den kampen mot Sandnesul, som vi gjorde, vant 3-0 og var veldig bra i den kampen. De andre kampene, de andre 10 som vi tapte, så synes jeg også at motstanderen var litt grann bedre. Ikke mye bedre, men nok til at de, hvis noen lag skulle vinne, fortjente å vinne kampen. Du nevnte 22-sesongen her, som også var jo utfordrende for Skeid, og det ble jo ikke gjort for mange grep inn mot sesongen 23, men som du sier, dere mistet to sentrale spillere, og da er det veldig sårbar. Men jeg har lyst til å snu litt på det. Du som trener når du er nede i halten der og får det tilbud fra Skeid, altså, hvor mye vet du om Skeid på forhånd utenom det du husker fra gamle dager? Altså, hvor mye research gjør du før du takker ja til en sånn jobb? Nei, jeg gjør jo en god del research, så altså det er mye du kan gå inn og se nå på PC, og det er masse programmer. Du har jo VoiceCout, du har Transfermarkt, du har masse informasjon du finner på data, og så du er liksom, jeg kunne mye om Skeid før jeg sa ja, men dette skjedde jo veldig fort, det skjedde jo fra den ene dagen til den andre. Vi hadde en kamp mot Junkeren med Kvikk Halden, og så hadde jeg et kort møte med Kvikk Halden etter kampen, og hvor de sa at Skeid ønsket at jeg skulle komme til klubben, og det var ikke noe problemstilling egentlig, det var ikke noe vanskelig for meg å si ja, og Kvikk Halden lå godt plassert på tabellen, så hadde vi vært i toppen med Kvikk, eller om vi hadde ligget i bånd, så hadde jeg ikke sagt ja, men det var liksom en mulighet, altså det var en fin anledning til å se hvor mye bedre jeg skulle klare å få seg. Det er jo på en måte, jeg har jo en stolthet i det å se at et lag blir bedre med de virkemidlene som du ønsker å få fram i spillet. Og jeg mener jo at vi ble bedre, men resultatmessig ikke. Jeg må komme litt inn på det. Hvilken trenertype er du, liksom the old school, så en sterk personlighet i gruppen, eller har du på en måte endret litt kurs gjennom mange år? Ja, altså, fotballen utvikler seg hele tiden, og det er klart at vi må jo holde tritt med utviklingen. Altså metodikken i forhold til trening er jo vesentlig endret, i og med at tempo er mye høyere nå enn det var for 20 år siden, så at treningene blir jo lagt opp på en helt annen måte. Det er jo mye større tempo i treningene, som betyr at mengden går litt ned, mens det er jo intensiteten skal jo være så høy som mulig. Og det ønsker jeg å ha gjennom hele treningen egentlig fra vi starter til vi slutter, men treningstida er jo lavere i dag. Det er sjelden jeg har treninger på mer enn 1,20-1,25 i lengde, selv om vi har da activation i forkant av treningene, så det er en helt annen hverdag for spillerne i dag enn det var for 20 år siden. Men går det først og fremst på at det er mer stopp-start, altså mer sprinter i løpet av en kamp, eller er det andre faktorer? Altså, du var jo flasket opp på disse norske langløp om vinteren og seike kondisspillere, altså hva er det som skyldes at økten har blitt kortere, vil du si? Nei, det er jo fordi at tempo er mye høyere, og når tempo er mye høyere, så er du nødt for at øktene skal bli kortere hvis du skal fortsatt ha høy intensitet gjennom hele treninga. Og jeg ønsker å ha høy intensitet gjennom hele treninga. Det har jeg egentlig gjort med alle de lagene jeg har hatt, med unntak av... Altså, det skjedde jo en forandring når fasilitetene ble bedre. Altså jeg hadde jo Lillestrøm på slutten av 90-tallet, da trente vi på isbane og salta vinterbaner. Og så kom vi etter hvert opp på toppidrettssenteret og fikk låne kunstgressbanen der. Men da var forholdene mye dårligere, tempo var lavere, for når forholdene er dårligere så blir tempo lavere, og da kan du trene mer, og da vektla du
andre ting i treninga, ved at du var fysisk sterke, komprimerte, prøvde å få fram egentlig det beste i hvert eneste lag, og det er jo det som er meningen når du trener fotballag, det å klare å få fram spisskompetansen i laget. Det er det jeg mener er fotball, og det er spisskompetanse satt i en struktur. Nå har du jo vært mest i karrieren, altså øst for Romeriksporten, altså både som spiller og trener. Du fikk duppa tårnet litt inn i Oslo-fotball nå. Nå så vi jo to Oslo-lag, altså Vålerenga og delvis Stabæk, rykker ned. Har du noen god forklaring på hvorfor Oslo ikke klarer liksom å være mer dominerende i norsk fotball, med så mange folk som bor i byen? Nei, det er klart at Stabæk er jo et lag som har gått opp og ned, og har egentlig levd veldig mye på spillersalg, og har da klart å holde sånn noenlunde ok nivå, ved at de har vært noen år i Eliteserien. De vant jo faktisk på slutten av, altså rundt 2008 eller noe, så vant de jo serien og var veldig gode, men de brukte jo da penger som de ikke hadde, og fikk jo en backlash i etterkant av det. Skeid er jo et lag fra 50-60-tallet som var gode da, og så har de hatt noen sesonger i Eliteserien, de har hatt noen sesonger i Obos, og så har de liksom faktisk vært nede i tredje divisjon også, men det er vel annen divisjon opp mot Obos de har et håp om å være, og ser seg vel selv som en sånn talentklubb også. Mens Vålerenga skal jo være topplag, og jeg må jo si at det er utrolig overraskende at det gikk som det gikk med Vålerenga. Det hadde jeg ikke trodd. Når man tar litt om det siste om dagens fotball, Lillestrøm med Geir Borke og Petter Myhre til Vålerenga fra LSK, din klubb. Denne rivaliseringen, og hvordan for oss, er det sånn Bryne Viking, eller er det enda verre? Nei, jeg tror vel at du har masse sånne rivaliseringer i norsk fotball, og det synes jeg er fint. Og du har jo Bodø-Glimt mot Tromsø, du har jo Rosenborg mot Molde, du har Viking mot Bryne, og så har du jo Viking Brann, og så har du da Vålerenga Lillestrøm, som kanskje er liksom det største, hvis du skal kalle det, hatoppgjøret. Og det er klart at det blir jo litt ekstra når Bakke gikk til Vålerenga under sesongen, men igjen, der jeg ser det som så lenge kontraktene tilsier at du kan gå, og klubbene skriver jo kontrakter med den tanke på at det kan skje, og da ser jeg det som liksom en direktør i Power skal få ny jobb i Elkjøp. Det er ikke verre enn det, men det blir jo litt spesielt. Hvis vi går veldig langt tilbake, du er en gammel og voksen mann, tidlig på 80-tallet så kunne du blitt den tredje spilleren som gikk til engelsk fotball, for det var vel Åge Hareide og Einar Jan Aas som var de første. Du trener med Coventry, for Dave Sexton har sett deg på, han var U-landslagstrener for England. Det ble ikke noe av dette. Nei, ja, altså det kunne vel, jeg hadde 9 landskamper, jeg måtte ha 10 for å få arbeidstillatelse. Jeg skrev jo under kontrakt med Coventry, og jeg var jo der opp mot et halvt år, og dette var jo mens jeg var i Djurgården i Sverige, så, og det er riktig, det 16 var landslagstrener for U21, og så hadde vi kamp mot England, og vi gjorde det bra, og jeg var god akkurat i den kampen, og ble invitert over, og jeg trivdes veldig bra, altså jeg synes sånn sett så var det jo synd. Ja, du fikk vel kamper, hvis dette er riktig, mot Aberdeen og Ipswich. Og, sånn sett, når du ser tilbake, er det sånn, en kamp omgjør, er du på en måte litt småsure for at det ikke gikk? Nei, jeg har aldri vært sånn, hva som eventuelt ikke burde vært gjort, eller hva jeg kunne ha gjort. Altså, det er jo situasjoner i fotballlivet som noen ganger kunne ha sagt ja til en klubb, og så sa du heller ja til en annen klubb, og så kan du angre på det senere. Det er sånn, totalt sett så har jeg vært veldig heldig med fotballkarrieren min, både som spiller og trener, og fått mesterskap i flere klubber som spiller, og jeg har fått mesterskap eller medaljer i flere klubber som
som trener også, så jeg sånn sett veldig heldig og vært, og jeg ser tilbake på både spiller og trenerkarriere. Jeg er jo ikke ferdig med trenerkarriere enda, jeg er jo absolutt interessert i å fortsette å jobbe som trener, og mener jeg har mye å fare med, så men det hjelper jo ikke hva jeg mener, hvor god jeg er. Det er andre klubber som ansetter eventuelt meg, så det er jeg kan mene hva jeg vil. Men fortell litt om, du var jo på U-landslaget og både U19 og U21, og det ble jo også selvfølgelig A-landskamper for deg. Når du var ung talent, du er jo oppvokst på Kløfta, fortell litt om hvordan det var den gang, hvordan du ble tatt med, for du var jo et ekstremt talent når du var unge. Ja, altså det er jo litt spesielt, fordi jeg var på et så jeg gikk jo fra Kløfta til Frigg, og det var jo ikke vanlig at en ung gutt gikk til Frigg, en Oslo-klubb. Jeg bodde jo på Kløfta, hvor jeg er født og oppvokst, og så gikk jeg jo på skole på Jessheim, gymnas der, og det er klart at når du da trener i Oslo, Frigg, som da trente på Hemingbanen, så er jo det litt grann avstander, og kollektivtrafikk var ikke utbygd på samme måten som det er i dag, så jeg slutta for det meste på skolen ved 12-tida for å rekke bussen som gikk ved 3-tida fra Kløfta til Oslo, og trente 16:30 og ble hentet av spillere i rundkjøringa på Sinsen og kjørt opp til Heming hvor vi trente, og så var det hjem igjen, og så ble jeg hentet av pappaen min klokka 10 på kvelden når jeg kom med toget derifra, så det var lange treningsdager og tøffe hverdager, men liksom, jeg synes jo dette var moro, og jeg likte jo dette fotballlivet, og hadde jo et ønske om å bli en bra fotballspiller og satsa på det, og det gikk jo bra. Arne, kan du si litt grann om, altså, dette var jo de glade amatørers tid, og så begynte vel etter hvert både Lillestrøm og Bryne med litt sånn non-amatøropplegg og litt lureri her og der, men altså, kan du si hva som var driven på den tiden? For i dag er det jo mange unge som drømmer om denne gullfuglen og signerer med en rik klubb i utlandet og tjener mange millioner, men deres håp var jo mest bare for å få en øl, holdt jeg på å si, etter kamp. Ja, det var nok ikke så enkelt. Vi hadde nok veldig ambisjoner. Jeg var jo heldig å komme til en klubb, Frigg, fra Kløfta, hvor det var mange unge som var ambisiøse. Det var flere elitseriespillere som kom etter hvert fra Frigg, det laget som jeg var med på. Men jeg var den første som gikk fra Frigg, men du hadde Vidar Davidsen, du hadde Morten Haugen, du hadde Johan Vetlesen, pappaen til Hugo Vetlesen, og du hadde flere, som så Lasse Eriksen, som også ble spiller i Vålerenga. Så vi var ambisiøse, laget var ambisiøst, og vi hadde Per Pettersen og Drillo faktisk var jo trener der, så var ambisiøse trenere også, så vi, det var ikke noe sånn, vi hadde et ønske om å bli et godt fotballag og gode fotballspillere, og Frigg var en veldig fin sånn plattform for meg å starte i, så det var mye trening, og men vi gledet oss på hver treningsdag, og det var ikke noe, vi spilte ikke fotball for å ta en øl etter kampen. Det var litt mer seriøst enn som så, ja, men det høres bra ut. Men dette, hvor tid var det kom til Lillestrøm, for det er jo det liksom alle husker liksom, og hvordan var den videre prosessen? Det var jo ikke noe sånn scouting-program og holdt på å si YouTube da. Nei, det var jo, da gikk det jo på helt sikkert at klubber reiste rundt og så spiller, og jeg spilte jo da på både juniorlandslag og U-landslag, og så var vel Lillestrøm og så, og i og med at jeg da var fra Romerike, Kløfta, så spurte de da om det var interessant for meg å gå til Lillestrøm, og da var jo sånne type, det var ikke noe bossmanndom da, så da kunne faktisk klubber kreve penger uansett om kontrakten var ute eller om du hadde kontrakt eller ikke. Så. Men jeg fikk tilbud fra både Vålerenga og Lillestrøm etter sesongen 78, og så valgte jeg da Lillestrøm, og jeg angret jo ikke på det. Hadde Joe Hooley som trener der, og fikk jo Skaven som trener året etterpå, vært heldig og hatt mange dyktige trenere som helt sikkert også har dannet grobunn for hvordan jeg har
jobba med spillere og lag senere som trener selv. Ja, du nevnte jo du hadde Drillo i Frigg allerede på slutten av 70-tallet, og du nevnte Huli og Skauen, som selvfølgelig er velkjent både på Bryne og i Stavanger. Kan du si litt, altså, hvordan var Drillo på den tiden kontra Skauen, som den gang var vel en av de fremste trenere i landet, i hvert fall høve det som Eggen har sagt senere? Ja, Drillo ble jo nesten, altså, Drillo på en måte ble jo ikke akseptert nesten han før han ble trener på A-landslaget. Altså, han hadde sine ideer, og det viser seg jo at de ideene han hadde, det viste seg jo å stemme. Men ikke sant, med mye tallmateriale, datamateriale, bakgrunn fra idrettshøyskolen, var jo pedagogisk veldig bra, stor teoretisk, faglig bra bakgrunn. Og på en måte fikk vel ikke ordentlig aksept, så jeg hadde jo både U-landslag og OL-landslag også med ok suksess, men fikk ikke den aksepten før han egentlig ble A-landslagstrener etter at han tok over for Stadheim, var det vel, tenker jeg, og som da tok over for Tor Grip. Men Drillo var flink og fikk da vist det gjennom A-landslaget først og fremst. Vi nevner dette med merittene dine som spiller, men du går jo til Lillestrøm, og der blir det jo en bauta. Og disse lederegenskapene lærte du på en måte deg i Frigg med den gjengen du sa, for det var jo ledertyper som ble gode fotballspillere, flere av dem. Ja, det var jo også, vi hadde jo eldre spillere som hadde vært landslagsspillere. Per Pettersen hadde jo masse landskamper, så hadde du hadde jo faktisk en fra Stavanger-området der også, som jeg spilte sammen med, Henning Aamodt, som døde veldig tidlig i han kom jo fra Viking. Og så det var en blanding av rutinerte spillere som hadde vært bra. Altså, Frigg var jo et bra lag på slutten av 60-tallet, det, og var jo med i Eliteserien. Men så var det da unggutter som kom spesielt da fra Bærum, og så kom jeg da fra Kløfta. Og vi ble jo på en måte hentet. Jeg hadde vært på språkkurs i England. Det var jo der jeg ble kjent med Per Pettersen, for han var en av lærerne på det språkkurset som da var med fotball. Det var der i 2 år, altså 2 sommerferier, og etter det så fikk jeg tilbud fra Frigg. Så Frigg var, det var en fin utviklingsarena, og det var en fin gjeng, og jeg trivdes veldig godt. Det Lillestrøm du kom til, hvordan var det? For da, som Asker sier, da begynte det jo litt sånn non-amatørklubber å vokse frem, og du gikk vel for var det 70.000 den gang, så var det en overgangsrekord å rekne med. Så jeg sa litt på brynen når vi pratet, at det var vel det litt penger under bordet, det skal du slippe å svare på. Men hva var det som ble profesjonalisert når du kom der? Altså, Lillestrøm var jo på en måte litt sånn halvproffer allerede da, eller non-amatør. Det betyr at de jobbet halvtid, og så spilte de fotball halvtid. Og jeg kom jo da inn i et lag som var da ledende i Norge. Altså, Lillestrøm vant jo serien i 76 og 77, vant cupen i 77 og 78. Jeg kom jo dit i 79, så det var jo et veldig etablert lag. Så på en måte, jeg ble jo hentet for egentlig å erstatte Tomteberget, som gikk til Kongsvinger, gikk tilbake til Kongsvinger, og Toru hadde jo vært der, Tor Egil Johansen, som da også kom fra Skeid for øvrig. Så, men det var et veldig rutinert lag med Per Berg, og det var Jan Birkelund, og det var Tom Lund selvsagt, og Tore Kordal, mange landslagsspillere, så jeg kom jo inn i et veldig rutinert lag, og det var en veldig fin arena for meg å komme inn i. Men da liksom måtte du jo tråkke til, du kunne ikke være beskjeden og liksom ikke vise deg fram, for da ble du bare skyfla unna. Så jeg ville jo bli bra, og på en måte gjorde det som skulle til for å bli bra.
Men fikk du den respekten ganske tidlig? Respekt får du gjennom det å prestere, og liksom selvtillit er jo noe du får gjennom å prestere bra i trening dag etter dag etter dag. Det å lykke, få ha gode opplevelser ved hver eneste trening. Og jeg sto på treninga og gjorde det som måtte til for å bli en god spiller. Og var jo sånn sett veldig ambisiøs. Og jeg tror jo også at det er viktig at du har gode treninger, og det lærte jeg allerede da, at det var viktig å ha gode treninger. Og Huli var jo en sånn type trener som da likte sånne type spillere som jeg selv var da. Litt tilbake til denne trenerkarrieren din. Altså, du trør jo inn i arenaen med Bærum i 94, så går du til Lillestrøm, og det er jo norsk klubbfotballs gullalder på 1990-tallet. Så hvordan var det der å komme inn i den perioden som treneren, du har vært spiller? Altså, føler du at forventningene blir bedre, større, eller var det bare sånn naturlig valg for deg å gå fra bane til trenergjerningen? Nei, altså jeg kom jo tilbake etter å ha vært i Strømsgodset. Vi vant jo cupfinalen med Strømsgodset i 91, så spilte jeg i Lillestrøm i 92. Jeg gikk jo tilbake til Lillestrøm da. Jeg gikk jo og vi fikk jo da cupfinalen igjen i 92, som vi tapte mot Rosenborg. Og så 93 hadde jeg jo også kontrakt, og da hadde vi Ivar Hoff som trener. Han vurderte ikke meg god nok til å starte første seriekamp. Jeg tror faktisk det var mot Viking. Det gikk ok liksom i forhold til hvordan jeg følte det. Men jeg var heller ikke god nok i andre seriekamp mot, det husker jeg ikke, men det var i hvert fall hjemme på Åråsen. Og den følelsen jeg hadde da når jeg gikk ut på banen og ikke skulle starte kampen, for jeg synes det var en helt forferdelig følelse. Og på en måte, det var en feil følelse for en fotballspiller å gå ut på en bane og egentlig føle at dette her føles ikke bra ut. Så da bestemte jeg meg at det vil jeg ikke mer. Så det er klart, gjennom et langt fotballliv så får du noen skavanker, og jeg hadde jo et kne som ikke var så bra heller, så da bestemte jeg meg for å ta trenerutdannelse, operere så jeg får et best mulig kne. Og jeg ville ikke ha den vonde følelsen. Jeg gikk over banen og var på benken. Jeg følte at alle så på meg og tenkte at ja, nå går det nedover med gamle folk. Og det var en forferdelig følelse. Så den ville jeg ikke ha, og bestemte meg for å bli trener. Og tok da C-kurset, heter det vel da, i 93. Og opererte kne, og fikk det så bra som mulig. Og bestemte meg da, når jeg gikk over banen, at jeg skal bli fotballtrener. Bare si det, du vinner jo serien i 86 med Lillestrøm og 89 og NM-gull i 85. Og som du sier, med Strømsgodset så vant du NM-gull i 91. Som spiller så skal vi ta trener meritten litt senere. Men det du sier der, når du går over graset der og på en måte kjenner at nå det var tunge tider, for å si det sånn. Tilbake til dagens ungdom, når de legger opp og du ser hvor mye de sliter med både gambling og alkohol og rus og regner med det andre, klarer du på en måte å sette deg inn i deres tankesett? Nei, det gjør jeg vel i og for seg ikke. Jeg tror du har et eget ansvar i å sørge for at man... Jeg har jo alltid oppfordret våre spillere, eller mine spillere, hvis jeg kan kalle det på den måten, når jeg har vært trener, og sørge for å ta seg en utdannelse. Det er mye du kan gjøre på nettet, og du har god tid. Det er jo klart at alle blir ikke godt betalte spillere i utlandet. De fleste har en ok karriere. Mange blir heller ikke elitseriespillere. Det er vanskelig å nå opp, så det er klart at det er kjempeviktig å ha en god utdannelse å falle tilbake på. Sånn videre, på når du begynner trenerstien der, du stiger jo ganske kjapt og kommer tilbake til Lillestrøm igjen. Hva tenkte du når du gikk inn porten igjen da? Nei, Teitur Todarsson var jo trener i Lillestrøm i 95. De siste 5-6 kampene fikk jeg da mulighet til å ta over A-laget. Det er klart at
det har jo noe med at jeg var jo kjent i Lillestrøm-området, og de visste jo at jeg jobbet som trener og var interessert i å fortsette å jobbe som trener. Og så fikk vi, jeg jobbet da sammen med Kjetil Osvold og hadde 5-6 kamper, en i Europa og 5 seriekamper, tror jeg. Og jeg trivdes jo med det, selvsagt. Det er klart at det å jobbe med gode spillere, det gir jo mer smak, det. Og så ble jeg jo da ansatt som assistenttrener i 96 og 97. I 96 sammen med Per Brogland, og så i 97 sammen med Even Pellerud. Og så ble jeg da hovedtrener fra 98. Men Arne, kan du si litt, altså, for dette er jo året og den der totale Rosenborg-dominansen i klubbfotballen. Altså, hvordan var sesonginngangen når du var trener der, når du så det der gapet opp til disse trønderne hele veien? Altså? Jeg synes jo det var, altså det Rosenborg gjorde da, og det landslaget gjorde da, for dette her var jo altså klubb og landslag som dro norsk klubbfotball videre opp. Molde var jo også gode på den tida, og vi var gode, vi i Lillestrøm også. Vi ble nummer 2 i 2001 og var veldig nærme Rosenborg. Hadde vi ikke, vi var vel bare et poeng bak, og vi fikk jo masse, vi fikk vel 56 eller 57 poeng på 26 kamper, og det er jo veldig mye. Så normalt sett så blir du seriemester på, med de poengene, men Rosenborg var da det lille hårstrået bedre, og de var jo gode i Champions League også, så, og det dro med seg resten av norsk klubbfotball også, så de var et lokomotiv, Rosenborg, sammen med det norske landslaget, og på grunn av det så fikk vi også flere spillere utenlands, og vi hadde jo spillere som prega United, vi hadde Karev som var veldig bra, og Flo var jo veldig bra, så at gode lag utvikler spillere, og de spillerne fikk jo da mulighet til å spille på toppklubber i Europa, og det gjør landslaget bedre også. Men vil du si at standing og til tippeligaen, som det heter den gang, er høyere enn eliteserien i dag? Nei, altså, ja, altså internasjonalt så presterte jo både Rosenborg og Molde, Rosenborg spesielt, veldig bra, og det er klart at det Bodø Glimt og Molde gjør i dag er jo også veldig bra, så standing er internasjonalt, altså det er jo spillet som går fra Norge nå for flertalls millioner kroner, og vi har klubber som gjør det bra i Europacup, og det er det som egentlig er det målbare, og det er lettest å måle, det er jo prestasjoner i Europacup. Vi kan velge å si at vår serie er bra eller dårlig sånn sett, men det er klart når våre beste lag er bra i Europa, så tyder jo det på at serien vår er relativt bra også. Så jeg tror faktisk den norske serien nå er kanskje den beste i Norden, kanskje. Du vil helt sikkert få noen innvendinger både fra Danmark og Sverige, men kanskje Danmark ligger litt foran enda, kanskje, men jeg er veldig positivt over hva Bodø Glimt og Molde gjør i Europa. Og så tar du da turen videre over kjølen og til en klubb som faktisk hadde vunnet noe i Europa, i IFK Göteborg. Kan du si litt om standingen til svensk fotball når du tredde inn i denne arena? Var de litt på hell, eller var de på vei opp igjen? Nei, altså IFK var jo, sammen med Rosenborg, så var jo de veldig bra på 90-tallet. De hadde jo også sine to Europacup-resultater, hvor de vant da i 82 og 87, var det vel. Var også i semifinalen, tror jeg, Champions League i 88, hvor Mort skyter over på straffe. Så IFK var jo veldig bra på 80-tallet, ok på 90-tallet, i forhold til at de også kvalifiserte seg til noen gruppespill i Europa sammen med Rosenborg. Møtte jo også Rosenborg i Champions League på 90-tallet. Men det er jo også en gammel storhet som jeg var da heldig å kunne jobbe med et par til år, og trivdes veldig bra, selvsagt, og vi ble også et veldig bra fotballag. Så skal man bare hoppe litt, så blir det Hamkam, og så blir det Ulkisa, og så blir det Moss, og så blir det Fredrikstad, og så blir det Lillestrøm i 2016 igjen.
Ja, da sleit Lillestrøm og fikk da mulighet til å ta over Lillestrøm de siste 6 kamper. Da lå vi jo på nedrykk. Det er nok kanskje den enkeltstående beste trenerprestasjonen som jeg kanskje har gjort, hvis jeg skal liksom se over trenerkarrieren, fordi at vi fikk en... Altså, vi lå jo helt i bånd, hadde ikke mye poeng, for å si det sånn. Lå vel 3-4 poeng bak Kvalik en periode der. Men vi, så tapte vi mot Sogndal, første hjemmekamp. Og hvor da vår keeper er litt uheldig, Frode Kippe ble utvist. Så vi taper den kampen, har igjen 5 kamper, hvorav da vi møter Stabæk og Brann borte. Vi har Start hjemme, Vålerenga borte og Molde hjemme. Altså, veldig tøft program, men... Så klarer vi da å vinne 3 og 2 uavgjorte på de siste 5 og klarer å holde laget egentlig med bra margin. Så det var jo en veldig sterk prestasjon av spillergruppa, og jeg er veldig godt fornøyd med hva vi klarte å få til der med spillere og støtteapparat. I 2018 så skjer der en del ting. Du har uttalt at det var et av de verste årene i livet. Du blir syk, du blir skilt, du mister jobben i Lillestrøm. Og når du ser tilbake, har det gjort deg sterkere som person? Nei, altså jeg føler vel at jeg alltid har vært ganske sterk som person. Men det er klart at du blir jo på en måte kanskje preget mer enn du gir uttrykk for selv, og i forhold til en skilsmisse hvor jeg hadde jo 3 gutter som da flyttet til Trondheim, og det er klart at det er ganske langt unna Lillestrøm. Så du mister jo en del, mye kontakt med de spilte jo fotball og spiller jo fotball, og det var jo spesielt, samtidig som du mister jobben etter hvert, og så får du da kreft måned etter det. Så det er klart at det var jo et tøft år å komme seg gjennom, men ikke sant, du har liksom ikke noe valg, du må bare gjøre det beste ut av det, og jobbe deg gjennom det, og så får det gå som det går. Jeg har liksom aldri vært den typen som du kan angre på mye og tenke på. Jeg kunne tatt en annen klubb der, og så hadde det vært mye bedre det, og jeg kunne gjort det og ditten og datten. Altså, livet går sin gang, og du må bare gjøre det beste ut av det. Så tar du av sted til Finland faktisk etter der. Hadde du rett og slett behov for å komme deg vekk og få se noe helt nytt, og hva gjorde de to-tre sesongene der i Finland med deg som trener? Altså, hva lærte du av det fotballene? Nei, det var jo igjen så fikk jeg jo tilbud da fra Kops, som var seriemestre i Finland i 2019. Og da var jo jeg nettopp ferdig med behandling og rekonvalens etter kreften, så jeg følte at nå hadde jeg et veldig ønske om å begynne å jobbe igjen. Jeg er jo 64 nå, men jeg føler jo at jeg ikke er mer enn 39, for å si det sånn. Så du har jo lyst til å jobbe, du har lyst til å være i aktivitet. Du føler at du kan påvirke spillere og lag til å bli bedre. Og det er jo det jeg liker, er jo å stå på feltet og jobbe med spillere som ønsker å bli bedre hver eneste dag. Det er noe som trigger meg hele tiden, og jeg vet at jeg får spillere til å bli bedre hver eneste dag, og så jeg liker jo jobben min. Og Kops kom på banen, og det er klart at jeg hadde jo medalje fra Sverige, jeg hadde medalje fra Norge, og jeg skulle gjerne ha en medalje fra Finland nå, og det klarte vi å få til. Vi var et veldig bra fotballag i en 16-17 seriekamper samt i Europacupen, men siste 3-4 kamper så taper vi i serien og blir ikke bedre enn 3, men vi burde vært oppe og kjempet om gullet.
Jeg kan jo si litt om denne, holdt på å si to ting, der du går inn i det 30. år som fotballtrener. Den andre tingen er liksom den utviklingen som har vært, men samtidig så har du jo i norsk sammenheng stort sett holdt deg på klubba i og rundt Lillestrøm. Er det noen spesiell grunn til det? Og hvordan ser du videre veien fremover? Hva kunne du tenkt deg å jobbe med nå utover 2024? Nei, altså jeg er jo flyttbar. Jeg bodde jo på Hamar. Jeg bodde jo, altså du kan ikke pendle mange, altså du kan ikke pendle 10 mil, det går ikke. Så liksom du må ha et tilholdssted til der du jobber for det meste. Men det er klart, jeg har en hytte i Drøbak som gjør at det er kort vei til både Moss og Fredrikstad og Halden. Og så har jeg Ullkisa, som da er kort vei fra Lillestrøm. Så det er klart, det har vært mye klubber nærme Lillestrøm. Men jeg er i aller høyeste grad flyttbar, og vet jo at når du jobber som profesjonell fotballtrener, så må du være innstilt på å flytte. Så jeg har ikke noe problem med det. Nei, nå har jo du vunnet Kniksenprisen som årets trener i 2001, så det må jo bli bra for trenerforeningen også. Men sånn som dette, du spør en toppmeriterte trener nå, sånn som Start for eksempel, jeg vet ikke om du vil si om, men er det noe som trigger deg, eller ser det ut som at det er bare kaos, og at nei, det vil jeg ikke prøve en gang? Nei, altså jeg har tatt over 4-5 klubber som har ligget i bånd i løpet av en sesong, kommet inn både i Ullkisa, Moss, Fredrikstad, Lillestrøm, og har klart å holde laget. Jeg klarte ikke med Skeid, jeg skjønte at den jobben kom til å være veldig tøff i utgangspunktet, men det trigger meg jo å se hvor mye bedre et fotballag kan bli på kort tid. Men klarte ikke å holde Skeid, så jeg er jo skuffet over det, selv om jeg visste at den oppgaven ville være vanskelig. Men nei, altså, jeg er jo sikker på at Start kommer til å være et bra lag veldig kjapt med meg som trener, men det hjelper ikke hva jeg mener. Det er fotballledere som ansetter, og jeg kan si egentlig hva jeg egentlig måtte ønske hele tiden. Det er ikke jeg som ansetter meg selv, men jeg føler jo at jeg har kompetanse og kunnskap til å heve de fleste lag. Men du nevner jo noen lag her som har slitt, og i mange tilfeller i norsk fotball så opplever man jo det. Vi nevnte Stabæk her tidligere, klubber som har vært suksess, og så har det brukt for mye penger, og så ja, det er et desperat grep for å prøve å berge seg, det går ikke alltid bra og så videre, men dere som trenere, altså, i hva grad får dere se kort og før dere sier ja til den jobben, altså hvordan det økonomiske situasjonen er, eller er ledere rundt forbi veldig gode til å love å lyge og si at nå skal vi til Champions League og så videre? Nei, altså når alt skjedde for eksempel da, så når du kommer inn og det er 11 kamper igjen, så mener jeg også at det er helt uhensiktsmessig å bruke penger du ikke har for å hente inn spiller, for sjansen for å holde laget er uansett relativt liten. Liksom jeg ser jo det før jeg tar jobben, at det å bruke en haug med penger som du ikke har, for å eventuelt ha en mulighet til å holde seg, det var helt uaktuelt, og jeg sa helt klart ifra, og klubben kom ikke med noe annet heller i forhold til det, at det er ikke noe hensikt å bruke midler på spillere. Vi hentet vel en spiller, Sundgått fra Ullkisa, som kom gratis fra Ullkisa, en spiss. Det var vel det eneste vi hentet i Skeid, og det var egentlig fordi en annen spiller hadde forlatt Skeid til fordel for en svensk klubb, Hoven. Så det var bare en erstatning. Så det var ikke snakk om å bruke penger i Skeid for å holde seg, og det var ikke jeg interessert i heller, for sjansen for å holde seg er relativt liten uansett, for vi lå så langt bak. Men når jeg kom til Ullkisa, så fikk vi mulighet til å både bytte spillere, og du fikk bedre tid. Og jeg tror jo at, som jeg sa tidligere, altså, fotball det er spisskompetanse satt i en struktur,
Og du må da finne spisskompetansen, du må få fram styrker, og du må skjule svakheter. Og i alle lag så har du noen styrker, og du har noen svakheter. Og så er det jobben min å sørge for virkemidler for bruk av kompetanse, og det kan være forskjellige typer kompetanse som er i de forskjellige troppene. Så det viktigste er jo selvsagt å få resultater med de spillene du har. Og det har jeg klart i de fire andre klubbene. Vi holdt oss, men jeg klarte ikke Skeid. Jeg følte vel at jeg fant aldri den rette troppen, det rette laget i Skeid. Det var liksom... Men det var interessant å se om det var mulig, men det var ikke mulig for meg i hvert fall. Men når du snakker med så lang erfaring som du har, Arne, altså, hvor lang tid bruker du på en måte til å se at det her er det et Arne Erlandsen-lag? Altså, henger det veldig mye på tropp i utgangspunktet, eller må du fintune ganske mye i noen plasser? Nei, jeg mener at en trener i løpet av en uke skal klare og påvirke spillere og lag til å kunne bli bedre strukturert, spesielt defensivt. For det er lettere, det er mye lettere å være destruktiv enn å være kreativ. Og det er lettere å strukturere opp et lag defensivt enn offensivt. Og det er klart at igjen, det er den spisskompetansen som jeg er ute etter, da. Hvor man da må se hva er det som ligger i den enkelte spiller, og så er det da bruk av virkemidler for å få fram den spisskompetansen. Og når spillere får lov til å gjøre det de er bra på, så får de selvtillit, og så er det viktig da med god struktur i laget, defensivt spesielt, da, som for å holde minst mulig mål bakover. Men gjennom disse år, hva vil du si er den største endringen? Altså, Tore André Flo sa jo det at i dag så kom liksom en 16-åring inn på en A-lagstrening og skal liksom være kalt cocky. Når du går inn i Lillestrøm så må du prestere opp med brystkassen for å sette deg respekt. Er det noen endringer der, eller hva synes du er den største endringen på spillerne? Nei, altså, endringen er nok at de er veldig mye mer opptatt av sin egen framtid, egentlig. Det er jo agenter som påvirker på en helt annen måte i dag. Det er foreldre som påvirker på en helt annen måte. Er det to kamper på benken, så liksom så er det agenter som søker andre klubber. Så det er jo blitt mye mer sånn type opplegg utenfor banen. I garderoben så er spillere like, og spillere er like om det er i IFK Göteborg, Lillestrøm, Skeid eller Moss, så er spillergrupper ganske like. Så du må bare... Jeg jobber jo ikke noe annerledes i Moss enn jeg gjorde i Lillestrøm i forhold til hvordan jeg formidler ting til spillerne. Spillere er spillere, fotballspillere er ganske like uansett hvor i verden du enn måtte være. Helt til slutt, Arne, nå har du lyst til å trene lag med seg i Start. Er det noen lag i Norge og Europa så du liksom har lyst til å... Har du pekt deg ut, eller er det Norge? Eller har du lyst til å for eksempel reise til Danmark eller Skandinavia eller Europa? Nei, jeg har ikke noe... Nå er jeg medalje fra tre forskjellige land, Norge, Sverige og Finland. Jeg har ikke noe problem med å reise til andre land heller. Liksom nå begynner unga å bli store. Jeg har ikke noe behov for å være på en plass hele tiden. Så liksom, og jeg har egentlig heller aldri hatt det. Skal du jobbe som profesjonell trener, så må du ha den evnen til å kunne flytte fra sted til sted og jobbe med nye kulturer. Andre type spillere, nasjonaliteter, og jeg synes jo det er interessant, jeg synes det er artig, og jeg synes det er morsomt å sette seg inn i en fotballspillers hjerne, uansett om han er fra Afrika eller om det er fra Færøyene, for den saks skyld. Men jeg holdt på å si, du har vel fremhaldsskolen, men lærte dere engelsk da, eller? Ja, altså de siste for å si det sånn, de siste 20 årene så har jeg nok hatt masse flere treninger på engelsk enn jeg har på norsk. Det er veldig bra. For det har jo noe med at spillergruppa
består jo av utenlandske spillere, og altså mange utenlandske spillere, og da er jo engelsk det naturlige språket, så det går mye selvsagt på engelsk, og selv og du blir jo nesten, altså du blir jo vant til å gjøre ting som du naturlig gjør hele tiden, så selv i treningssituasjonen hvor du har bare nordmenn på laget, så tror jeg faktisk noen ganger du blander inn litt engelsk fordi du er så vant til det. Mm. Men sånn, vi må ha litt sånn trivielt helt til slutt. Hva gjør Arne Erlandsen når han skal slappe av og ha det greit utenom fotball? Nei, du ser jo veldig mye fotball. Jeg er jo opptatt av videreutvikling. Du ser jo både live og på TV. Så er det artig å se mye statistikk. Og så det er statistikken... Altså fotball i dag, altså vi løper omtrent like mye, hver enkelt spiller løper like mye i dag som vi gjorde for 30 år siden, men intensiteten, altså den mengden, antall meter over 20 kilometer i timen, over 25 kilometer i timen, toppfarten, det er der hemmeligheten ligger i dag. Du sa da at du var veldig godt fornøyd med den Lillestrøm 2-perioden når du klarte å holde dem oppe. Som spiller, hva er det du setter høyest der? Nei, spiller i Lillestrøm, hei, så det var jo, altså 85-sesongen så var vi veldig gode, vi ble jo cupmestre, ble nummer to i serien, tapte mot Rosenborg i siste seriekamp 1-0, så hadde vi jo ledet hele sesongen, var veldig gode, men da var vi jo topplag, altså Lillestrøm var jo på en måte 80-årens lag sammen med Vålerenga kanskje og Rosenborg, men Vi var jo topplag gjennom hele 80-tallet, så det var jo naturlig. Det var liksom ikke noe overraskende at vi skulle være et topplag, men den enkeltstående kampen som spiller, så synes jeg liksom den som jeg spilte mot Rosenborg når jeg spilte i Strømsgodset, så vant cupfinalen 3-2 i 91. Det er jo den kampen som, for da var det ingen som forventet noe, så... Du husker jo nesten alltid det best. Og så husker jeg selvsagt at vi vant cupen med Lillestrøm i 2017. Det var også en sånn formidabel opplevelse. Det får være siste ordet, Arne. Og tusen takk for at du tok deg tid til Brynepodden. Og så får du ha lykke til med trenerkarrieren, for jeg hører helt klart du er ikke ferdig med den. Nei, da, vi får se hva som skjer. Så får vi håpe at Bryne hadde jo en ekstremt bra høstsesong. Gikk jo egentlig fra å være... et lag som jeg så på at vi kanskje kunne komme forbi, men så ble det plutselig kvalik, så veldig bra gjort av Bryne i siste del av sesongen, så får ønske Bryne lykke til også med Obos-ligaen. Da har Brynepodden kjørt inn lokomotivet i Lokstallen, og vi er ferdige med podcasten for i dag. Neste torsdag så er vi på gang igjen, og vi takker alle lytterne så mye for at dere var med oss i dag igjen. Mitt navn er Øystein Nygaard, Eisker Uland var med fra Israel, og på gjenhår neste torsdag. Brynepoddene.